Alle har tanker og følelser. Jeg kjenner noen folk som kan bli skikkelig sinte. Og noen som ofte blir redde. Andre jeg kjenner er veldig glade. Jeg heter forresten Max, og jeg er 11. Og jeg blir ofte så innmari lei meg. Da slutter det ikke. Følelsen tar liksom helt over. Det blir på en måte ikke plass til meg lenger. Og alt kjennes vanskelig. Læreren min sa at jeg var mye lei meg. Han snakket med mamma, og nå er jeg på sykehuset. Det er litt skummelt med sykehus og lege og sånn. Men de som jobber på sykehuset, de er jo ikke skumle. De er jo greie. Jeg visste ikke at de på sykehuset også kunne hjelpe meg med følelser og tanker. De sier at vi sammen skal løse et mysterium. Vi må finne ut hva som gjør at jeg har det vanskelig. Og hvordan jeg kan få det bedre. De sier at vi skal jobbe sammen. Jeg og de på sykehuset, skolen og alle hjemme. Jeg har faktisk en egen heiagjeng som ønsker at jeg skal ha det godt. Alle kan ha det litt vanskelig noen ganger. Hvis følelser og tanker plager deg mye, så er det viktig å si fra til en voksen du er trygg på, så du kan få hjelp. Så vil du oppdage at du også har din egen heiagjeng.